Velkommen skal dere være til Fosshaugane Campus. Sogndal tar imot de regjerende seriemesterne fra Molde. Sogndal mot Molde og de andre fra Sarpsbygda ubeseiret så langt denne sesongen. Sogndal Molde i gang. Finske midtstopper som har vært så solid innledningsvis for Sogndal. Her Bugge Pettersen utenfor og mister det. Det var nesten at Ulrik Flo fikk ført Sogndal inn til ledelsen. Det går for drøye minutter. Kom ut ifra mer eller mindre ingenting der situasjonen. Ja, Ulrik Flo er tidlig inne, men Bugge Pettersen altså gir beskjed. Forren trekker seg rett og slett fra duellen, og så går han tilbake og redder den ballen fra Ulrik Flo på streken i stedet. Skulle ha frispark eller ei. Da vi Klodanga snurrer rundt med Skåsheim. Så velger han å slå støtte før innlegget kommer fra Simonsen. Nå går det til Mostra! Ja, det er på Moldes første store mulighet til kampen, og det har vært bra medisin å sette oss David Klodangan her ute. Siden det blir manus, og nå tråkker litt på ballen. Ja, han ser forbi med en nylig skrull på foran inn til døren igjen, og så skjører det skuddet! Til Tore André Flo. Nivø og Onkel. Ture Borten. Så da, Erik Skåsheim. Skåsheim. Så får slå til neste mål! Og kjemper den! Og så er Skåsheim! Og Sogndal har snudd det på et par minutter! For denne gangen er det Ulrik Flo som setter den bak buret! Eller i buret til Espen Mugge Pettersen! Og Jonas Olsson har fått betalt for sin tålmodighet. Hvilken herlig snuoperasjon av hjemmelaget på Sogndal. To kjappe fra Sogndal. Og der over skoskuffelsen selvfølgelig for Molde som hadde tatt Molde 2-1 i sin julesvare. De hadde i hvert fall en